Lineære funksjoner, det vil si rette linjer. Definisjon: lineære funksjoner. En lineær funksjon y lik f av x har formen f av x lik ax pluss b, hvor a og b er reelle tall. Eksempel: lineær funksjon. Lineære funksjoner er rette linjer. F av x lik 2x pluss 4 er en lineær funksjon. Den er på denne formen, hvor vi i vårt tilfelle har a lik 2 og b lik 4. G av x lik x. Det betyr at dette er, har vi a lik 1, for det står en ener foran x-en om du vil, og b lik 0. H av x lik minus 2x minus 4. Da har vi her at a lik minus 2 og b lik minus 4. I av x lik 0x minus 5, altså som er bare minus 5. Da har vi at a lik 0 og b lik minus 5. Alle disse er rette linjer eller lineære funksjoner. Her plotter vi funksjonene h av x lik minus 2x minus 4. Det er den linja der. Så plotter vi f av x lik 2x pluss 4. Det er denne linja, som vi ser har positivt stigningstall. Så plotter vi g av x lik x pluss 0. Det er denne linja. Og så plotter vi i av x lik 0x minus 5, som er altså lik bare minus 5. Og det er altså denne linja, minus 5. Eksempel. Plott funksjonen f av x lik 2x minus 1. B. Finn stigningstallet a til denne rette linja. C. Skjære linja y-aksen. Dersom den gjør det, hvilken verdi gjør den det? Spørsmålstegn. Løsning. Når man skal plotte eller tegne funksjoner, lag en verditabell. Da har du argument x. Argument, og vi velger x lik 0, x lik 0,5, x lik 1, x lik 1,5 og x lik 2. Og tilhørende f av x-verdier. Altså, når x lik 0, så er f tilhørende f av x lik minus 1. Når x er lik 0,5, så er tilhørende f av x lik 0. Når x er lik 1, så er tilhørende f av x lik 1. Når x lik 1,5, så er tilhørende f av x lik 2. Og når x er lik 2, så er tilhørende f av x lik 3. For en rett linje så er det tilstrekkelig med bare to funksjonsverdier i en verditabell når den skal plottes.
Da er den rette lineære linjen entydig bestemt. Men av sikkerhetsmessige grunner så er det lurt å ha flere verdier enn 2, for eksempel slik som vist i tabellen her. Og her har vi 1, 2, 3, 4, 5 verdier. For hvis du skulle gjøre en feil, så oppdager du ikke det hvis du bare har 2 verdier, men hvis du gjør en feil beregning, så er det mye større sjanse for å oppdage det dersom du har mange funksjonsverdier. La oss ta et eksempel på x lik 0. Da har vi denne funksjonsverdien, som sagt, denne funksjonen, og da har vi x lik 0. Hva er tilhørende f av 0? Jo, det er da 2 ganger 0 minus 1, som er lik 0 minus 1, altså minus 1. Så, derfor så får vi minus 1 der. Altså, for x lik 0, som her, så har vi tilhørende f av x lik minus 1. La oss ta et eksempel til. Og da ser vi på følgende. Vi tar x lik 1. Hva er tilhørende funksjonsverdi? Jo, da tar vi f av 1, som er lik 2 ganger. Og så har vi da x lik 1, 1 minus 1, som er lik 2 minus 1, som også her tilfeldigvis er det samme. Med andre ord, for x lik 1, så har vi også tilhørende funksjonsverdi lik 1. Og sånn gjør vi for alle valg av x her nå, og regner ut tilsvarende funksjonsverdi. Og da får vi følgende tabell, og så plotter vi og får en sånn graf. Altså, vi får den blå grafen her, og da har vi en x-akse og en f av x-akse, eller y-akse om du vil. Så det vi da har, når x-en er lik 0, så er y-en, eller tilhørende f av y, lik minus 1, og da er vi der. Da tar vi neste. Når x-en er lik en halv, så er tilhørende funksjonsverdi 0. Da er vi der. Når x-en er lik 1, så er tilhørende funksjonsverdi 1. Så da er vi der. Når x er lik 1,5, så er tilhørende funksjonsverdi 2. Og da er vi 1,5 der, og 2, da er vi der. Og til slutt, når x er lik 2, så er tilhørende y-verdi eller funksjonsverdi lik 3. Og da er vi der. Og nå kan vi strekke en rett linje gjennom den linja her, og da får vi altså den blå. Sånn tegner vi, eller plotter om du vil, ved funksjoner. I dette tilfellet, en rett linje. Stigningstallet A. Dette var funksjonen vår, og husk at altså f av x kan skrives på formen ax pluss b. Og i vårt tilfelle så hadde vi altså funksjonen f av x lik 2x minus b. Så stigningstallet kan vi faktisk se da, ved at a-en her er lik 2 i vårt tilfelle. Så da ser vi det bare ved å se på denne funksjonen, at a lik 2. Men la oss prøve å regne på det i tillegg. Det vi da gjør, hvis vi skal regne på det, er å se stigningstallet, altså brattheten. Da ser vi at hvis vi går én enhet langs x-aksen, hvor mange enheter må vi gå da langs y-aksen? Så da får vi a lik. Da tar vi altså og regner ut hvor stor steget er i y-aksen vertikalt. Og så tar vi hvor stort er endringen langs
x-aksen i den trekanten som vi har valgt å se på. Da får vi y2, som er altså denne verdien, som er 3, minus y1, som er altså denne verdien, som er 1. Så ser vi på x2, som er denne verdien, altså 2. Og vi ser på minus x1, som er denne verdien, minus 1. Da ser vi at vi får 3 minus 1 er 2, og 2 minus 1 er 1. Altså, når vi går ett steg langs i x-retning i trekanten, altså ett steg i x-retning, hvor mange steg må vi da gå i y-retning langs trekanten vår som vi har valgt å se på? Jo, det er 2. Med andre ord, stigningstallet er 2. Da har vi ved hjelp av geometri funnet stigningstallet ved å velge en sånn trekant. Vi kunne også ha valgt en annen trekant, for eksempel en sånn en, eller en større en, eller mindre en. For en rett linje så har vi alltid fått samme svaret, nemlig stigningstallet lik 2. Men kanskje det enkleste er, siden f av x var oppgitt som 2x minus 1, så ser vi det at tallet foran variabelen, i dette tilfellet 2, er stigningstallet vårt. Og det er positivt, så denne den går oppover. Løsning C. Fra figur 3-7, som er denne figuren, ser vi at linjen skjærer y-aksen for y lik minus 1. Altså, den skjærer y-aksen når y lik minus 1, nemlig der. Og skjæringen med y-aksen inntreffer altså når x lik 0. Og det er flere måter å se det på. Også dette kan vi innse direkte via ligningen som er gitt ved denne. Så dette er den rette linja vår. Og da ser vi direkte at a er lik 2, for det er det tallet som står foran variabelen x. Vi kan også regne på det, så la oss gjøre det. Y lik, ja, når er det linja skjær x-aksen, y-aksen? Jo, det er når x lik 0. Da må vi regne ut tilhørende funksjonsverdi tilhørende x lik 0. Det betyr at da må vi ta funksjonsverdien og sette x lik 0 der. Og da får vi 2 ganger 0 minus 1, som er lik minus 1. Altså, når x lik 0, så er y-en tilhørende y-en lik minus 1. Så med andre ord, dette punktet er altså skjæringa til den lineære linja med y-aksen. Så det er tre måter å se det på. 1. Via figuren. 2. Direkte via ligninga. Eller 3. Via regning. I Søk 100 makroøkonomi lærer man om IS-kurven. IS-kurven representerer alle kombinasjoner av renten lille r og nasjonalproduktet store r, som gir likevekt i produktmarkedet. Anta at en slik IS-kurve er gitt ved denne rette linja. IS-kurve. Vi skal ikke si noe om hvor den kommer fra, men bare ta den for gitt i dette eksempelet for å illustrere det med rette linja.
Her er G det som kalles offentlige utgifter, G for government. En LM-kurve representerer alle kombinasjoner av renta lille r og nasjonalproduktet store r som er likevekt i pengemarkedet. IS-kurva var produktmarkedet, LM-kurva sier noe om pengemarkedet. RLM er da gitt ved denne kurva, som er altså ei LM-kurve. Plott, altså tegn, RIS som funksjon av SFA, store R, det vil si RIS parentes R, og vi skal velge at government-utgiftene er 600. Løs analytisk, det vil si ved regning. Ved hvilken verdi får nasjonalproduktet store R, krysser disse linjene, altså IS-kurva og LM-kurva, hverandre. Og til slutt, hva er det ut fra et økonomisk ståsted at LM-kurva og IS-kurven er lik? Hva betyr det? Løsning. Når man skal plotte, eller tegne om du vil, funksjoner, lag alltid en verditabell. Og med G lik 600, det var oppgitt i oppgaven, så får vi følgende verditabell. Vi velger argument R, for det var argumentet her. For eksempel 0, 500, 1000, 1500 og 2000. Så det er argument. Så må vi regne ut de tilhørende funksjonsverdiene. Og da har vi at IS-kurva er IS-kurva gitt ved denne. Og husk også at vi skal ha G lik 600, så det skal vi putte inn der. Og så skal vi regne ut tilhørende RIS for eksempel da R lik 0. Så la oss regne ut R IS når for lik 0, altså når store er lik 0, det gir minus 1 delt på 2000 gange 0, for da er altså R'en lik 0 når vi velger det, pluss 600 delt på 1000, for vi skulle jo velge G lik 600, det var oppgitt i oppgaven, pluss 3 tideler. Og når vi regner ut det her, så får vi 0,90. Så la oss prøve å ta et annet eksempel. Da tar vi argumentet R lik 500. R lik 500. Så regner vi ut tilhørende RIS, som er da lik RIS 500, som er lik minus 1 delt på 2000 gange 500, fordi vi skal jo ha at denne R-en her er lik 500, siden vi har valgt det her, pluss G som er 600 delt på 1000, pluss 3 delt på 10, og det er lik 0,65. Da ser vi at vi har regnet ut denne verdien, altså gitt at store R er 500, så er tilhørende funksjonsverdi lille RIS lik 0,65. På tilsvarende måte regner vi ut når R lik 1000, så er tilhørende funksjonsverdi 0,40. Når store R lik 1500, så er tilhørende funksjonsverdi RIS 0,15. Når store R lik 2000, så er tilhørende funksjonsverdi RIS lik minus 0,10. Og nå er vi klar til å plotte.
Da har vi tilsvarende tabell også for LM. LM-kurva vil altså velge R-verdier som er 500, 0, 500, 1000, 1500 og 2000, og regne ut tilhørende funksjonsverdier for LM-kurva, og regne ut tilhørende funksjonsverdi for LM-kurva, og regne ut tilhørende funksjonsverdi for LM-kurva, slik som på forrige slide. Vi kan ta noen eksempel. R, LM. Hvis vi nå har R lik 0, da har vi R, LM for 0. Det er 1 delt på 4000 ganger 0 minus 1 femtedel, og det er minus 1 femtedel. Eller hvis vi skal skrive det på desimalform, minus 0,20. Med andre ord, da har vi regnet ut den. Så kan vi ta tilfellet R lik 500, og regne ut tilsvarende RLM når argumentet er 500. Hvilken lille r tilsvarer det da? Jo, det er 1 delt på 4000 ganger 500. Minus 1 femtedel. Og når vi setter inn det og regner på kalkulator, så får vi 0,075. Så dette tallet, det tar vi med oss, og det er inn der. Altså, når r er lik, store R er lik 500, så er tilhørende funksjonsverdi minus 0,075. Tilsvarende så regner vi ut når store R er lik 1000, så er tilsvarende funksjonsverdi 0,05. Når argumentet store R er lik 1500, så er tilhørende funksjonsverdi 0,175. Og til slutt, når argumentet store R er lik 2000, så er tilhørende funksjonsverdi lille r LM lik 0,30. Og da er vi klar til å plotte denne. Og nå plotter vi disse funksjonene i et koordinatsystem, begge disse lineære funksjonene i ett og samme koordinatsystem, og da får vi dette. Altså, denne RIS-kurva er gitt ved den røde, og denne RLM-kurva er gitt ved den blå. Legg merke til en ting. Der har vi et positivt tall, derfor så vil denne være positiv stigning. Mens her er koeffisienten foran argumentet R negativt, derfor så vil denne være negativ. Så her har vi altså da plottet lille R som funksjon av store R, altså argumentet er store R, og tilhørende funksjonsverdi er lille R parentes store R. B. IS og LM-kurven krysser hverandre når, og husk, vi skulle se på dette tilfellet, når government lik 600. Når RIS er lik RLM. Så, dette er det matematiske kriteriet for kryssning av to linjer, eller skjæring mellom to linjer. Skjæring mellom IS og LM-kurva. Da er IS-kurva og LM-kurva lik. Så ser vi at IS-kurva, det var jo den der, så da setter vi den inn dit. Og LM-kurva var jo den der, så setter vi den inn dit. Og da får vi venstre sida er dette, er lik, så høyre sida, som er denne. Og nå skal vi prøve å løse med hensyn på store R alene. Så det vi da gjør er å prøve å få R-en, store R, på andre sida av ligninga, og alt det andre på andre sida av ligninga. Slik at vi løser med hensyn på store R alene.
Altså, vi samlet store R-en på venstre side. Og da ser vi at vi flytter den på andre siden, og den over dit, og den over dit. Da får vi. Den der er jo allerede på venstre siden, så den er på rett plass. Mens denne her, har vi flyttet over dit, og da er det minus 1 4000-del ganger. Så ser vi videre at dette minus en femtedel er på rett plass, men 6 tideler må vi flytte over, og da blir den plussen der en minus. Og så pluss 3 tideler, når vi flytter den over, så får vi minus 3 tideler. Da ser dere at vi har alle tallene på høyre siden, og alle de leddene som har noe med store R å gjøre på venstre. Så er det brøkk, så vi er nødt til å ha det her på en felles brøkkstrek, så vi ganger med 2 nede og oppe, for da får vi 2 ganger 2000, som er 4000, og da har vi fellesnevner. Da ser vi at vi har 4000 der, og 4000 der, da har vi fellesnevner. Og så ser vi her at vi ganger med 2 nede og ganger med 2 oppe, for da får vi 5 ganger 2, som er 10. Da ser du at vi får minus 2, minus 1, som er minus 3. Og her på høyre siden så har vi da minus 2, vi kan sette minus utenfor, for vi har minus der og minus der, så da setter vi en minus utenfor. Og vi får minus 2 pluss 6 pluss 3, for da har alle samme fortegn her nå. Vi har minus, og vi har minus. Og da blir det her, når vi regner ut, R-en lik 1467. Altså. Renten RIS i produktmarkedet er sammenfallende, altså skjærer, med renten RLM i pengemarkedet når nasjonalproduktet store R er 1467. La oss se hva dette betyr geometrisk. Vi skal finne skjæringspunktet mellom linjene. Ja, men det er jo dette punktet. Og da har vi regnet ut at det skjer, det inntreffer, når R er lik 1467. Og det skjer i dette punktet. Så dette punktet er altså skjæringspunktet. Løsning C. Linjene skjærer hverandre, det vil si er like, så betyr det at det er like vekt mellom produktmarkedet og pengemarkedet. Med andre ord, økonomien er i makroøkonomisk likevekt når grafene skjærer hverandre. Så vi har makroøkonomisk likevekt i dette punktet. Så en ting. Grunnen til at vi hadde denne oppgaven her er bare å vise et eksempel på hvordan man kan tolke geometri og tolke ligninger. Så det er ikke meningen at dere skal kunne alt det her om makroøkonomi, for det tilhører ikke matematikkfaget. Men det er meningen at vi skal greie å regne på dette her, og vi skal også lære oss på hvordan det er mulig å anvende det i disipliner som økonomi og logistikk, for å tolke hva det betyr i en logistisk sammenheng, eller i dette tilfellet en makroøkonomisk sammenheng.